her har jeg tenkt å bygge en platting. Her har jeg en sånn benk, litt skydd i tilfelle regn. Planta, et grillsted. Det blir kongebra. Ja, Jon. Det koster lite å drømme stort. For nå har Byggmax svært gode priser på alt du trenger. Handle enkelt og greit hos Byggmax.